all-in player, when he's got aces with a 4-9 on a board of deuce 3-9, he's been called by ace 6-3 of Martin. Orin is our all-in player. He is ahead at the time. Let's have the turn card, please. Turn brings a jack of spades. The two aces are still in the lead. The card's a six. We have six in trays for two pair. Congratulations, everybody. You are now winning the money. Der røyk bobla gitt I PLO-turneringa. Endre. Dette her begynner å bli en veldig dårlig vane. Ja, men du droppte meg til mesterskapets taper, så jeg måtte prøve å leve opp til det inntrykket. Unnskyld. Du var jo, du fikk jo på når du var best. Ja, ja, men jeg hadde 70 kvar liksom selv. Målforbra med 65% av hendene, kanskje 70%. Så. Og så får vi se det ned på Aces som målpå. Ja. Du hadde nierpar, eller du hadde treffet på nieren, han hadde treffet på treeren. Ja, eller Aces. Og så, og så hadde du Aces I tillegg. Ja, treffet han. Og han treffet sekseren på Rivel. Yes. Sånn det. Ja, sånn det. Hvordan har PLO-turneringen vært fram til nå, da? Nei, jeg spilte bra og bygde stack ganske tidlig. Og så kom jeg på feature table med Sondre Sagstuen. Ja. Og så fikk jeg en del vanskelig spots. Og så avslutte jeg dagen med 100k. Så ganske lite, men... Men fortsatt muligheter til å kunne gjøre noe? Ja, ja, ja. Hvis man treffer med kortene, da? Ja, men det gjorde jeg absolutt ikke. Nei. For å si det mildt. Det var sånn det var. Uff, det tungt. Men hva, når du får fordøyd dette, Endre, hva skjer etterpå? Nei, det blir fikst. Fikslimit nå klokka 2. En time til å bare... Kanskje 2. Vaske ut skuffelsen. Ja. Og så går vi for fikst. Yes. Men da kan vi gjøre en avtale da, Endre. At du skal bli Norgesmester. Absolutt. Vi skal I hvert fall ikke gjøre et taperintervju til. Nei, vi skal gjøre et vinnerintervju. Avtale. Avtale. Lykke til. Tusen takk. Men de 29 andre som med I PLO-turneringa, de strålende fornøyde nå, for de alle sammen I penga. Der forsvant jo store deler av stacken din, Anders. Ja, den ble heldigvis bare vekslet. Ja, for det du hadde der så jo veldig truende ut. Det var en sånn gigantisk byggverk med skjetonger. Ja, det riktig. Og så ble bare alt sammen borte. Ja, men de ser jo truende ut I gule her også, da. For de vært fem ganger så mye her, ikke det? Det riktig. Det ser ut som om du har grei kontroll på dette bordet. Det har vært en veldig god start på dagen I hvert fall. Ja? Det har det. Kom du med så mye skjetonger, eller har du bare bygget opp på dag 2? Jeg kom inn med 430.000, så bygde vi det opp til ca. 800, og nå litt over 700. Da. Du med andre ord godt over average stack, så nå på 6x4 tall. Så 4-4-4-4-4-4. Ja, det det faktisk. Ja, nei, det vi fornøyd med. Ja, altså sånn nærme dobbelt average, da... Det ikke så press på å måtte prestere og få tak I dem. Det sant, man kan ta det litt mer med ro. Eller da du benytter anledningen til å øve press på de andre? Skal vi ikke røpe det mens alle sitter og hører på her? For det sånn hemmelig, det en hemmelig taktikk. Det I hvert fall dumt å si det mens de hører på. Vi kan ta det på bakrommet etterpå. Ja, vi tar det på bakrommet etterpå. Jaha, ja, ja. Og hun sitter med headset og sånn, så det ingen av, og de andre veldig fokusert på det de holder på med, så dette her går nok bra. Men det klart på bobla. Nå jo den ferdig, ja. Det kan jeg si. Da selvfølgelig benytter vi sjansen litt. Til å ta litt flere skjetonger enn kanskje egentlig kortene fortjente? Det riktig. Ja. Ja. Men hva er nå målsettingen? Bobla forbi, du I penga. Ja. Hvor mye penger skal du hente I dag før du blir fornøyd? Aldri fornøyd før jeg vinner. Aldri fornøyd før du vinner? Nei, men da vet vi hvor Anders Flem Hagen skal på slutten av dagen. Han skal intervjues på nytt som vinner av PLO-turneringen. Det var hyggelig. Ja, da sier vi det da. Ja, deal. Deal. Lykke til. Takk skal du ha. Det jo noen vi har fulgt litt ekstra med på, og så det noen som har vært litt I bakgrunnen på de vi har fulgt litt ekstra med på. Og Einar Magne Bolø, også kjent som Mjelkekua.
nå all in, og hvordan går dette, Einar? Nei, det kommer litt an på floppen. Det... Satt seg på 19 seier. Ja, dobbelt suta, hjerter og rutter. Begge fargene levende. Masse levende kort. Og du har open end. Du har floppet striten, du. Ja, vet du. Melkekua har overlevd nok en gang. Det lett liv når du kan det, altså. Hæ? Jeg begynner å slå over spillere også, da. Ja, det handler om å produsere nok melk til resterende som driver melke med. Ja, ja, ja. Men disse som kalte deg melkekua I går, jeg har ikke sett dem siste minuttene her. Nei, jeg tror det var Martin. Han fikk da fota gå på en. Ja, han, ja. Han ble vist døra. Ja. Det deilig, da. Det var kjempetrivelig, bor det. Så satser jeg på at det blir helt til toppen her, ja. Ja, hva målet nå? Nå du I penger. Nå du allerede sikret minst 28. Plass. Nå har du slått ut en. Jeg fikk beskjed hjemme til fra at hvis det vant til det, så skulle alle pengene gå med på opplysning av gårdsplass. Oi, så spennende. Så har jeg liksom ikke noe gevinst med å vinne. Så det sånn, du vinner ikke noe som helst du egentlig vil vinne nå? Det stemmer ganske bra, da. Sånn det når vi hjemme bestemmer hva melkekuas inntekter skal brukes til, altså. Så gjør meg ingenting om at går ut på førsteplass, da behelder jeg pengene selv. Ja, men du satt jo og spilte med han Lypsil-kid Steffen I går også, du. Ja, han var en av melkere han også. Ja, han har mange sånne gule. De mer verdt, de 25-sjetongere, eller? Ja, han nok chipper inn på bordet, ja. Ja, og han caller. Så mye for oss en dobling her, da. Lett. Litt enklere å bløffe når kameraet står I trynet på. Ja, ja, ja. Og Steffen livredd for å bli fotografert, vet du. Så han tøyer ikke å gjøre noe. For han redd for at han kanskje gjør noe feil når kameraet der. Så vi bare blir værende her nå, da. Dette går jo veldig bra. Vi en utrolig bra duo. Jeg startet med 95.000, så... Du har veldig mye mer enn det nå. Ja. Men vet du hva? Da ses vi bare på finalebordet da, og så tar vi en ny prat da. Jeg gjør det. Lykke til. Takk. Ja, da var en av våre venner fra I går ute av PLO-en. Leif Eddy. Ja. Du alltid blid og glad, du. Ja da, det jeg bare midt på treet og... Taper to evner som jeg har gode startevner, men treffer ingenting, så jeg må gi opp. Og får en god hånd nå, hvor jeg går på valgt. Har beste hånda ut, men dårligste hånda til slutt. Det kanskje det mest frustrerende med, kanskje spesielt PLO, at det hjelper ikke alltid å være best på flopp? Nei, det hjelper ikke, men nå var jeg såpass short og var I storeblind. Hadde ikke noe valg. Og hadde to gode suits, og det var... En god sjans. God sjans. Ja da. Men det blir jo pluss på denne avsløringen da. Ja da, det pluss, og jeg fornøyd. Jeg hadde en fin dag I går, og morsom dag I dag. Ja. Så nå får vi bare få oss en kopp kaffe, og så får vi motivere oss til å begynne å spille fixed klokken to. Ja, for du skal inn på fixlimiten. Jeg skal inn og spille fixed. Ja. Du spilte 8-game også, gjorde du ikke det? Ja. Var du med I heads-upen? Nei, jeg spiller alle endemøvelsene bortsett fra heads-up. Og ladies. Ja, ladies, den står jeg over I år. Ja. Ja. Men fixed limit, det I dag og I morgen. Hva din erfaring med fixed tidligere? Fixed? Jeg har boblet fixed en gang. Mm. Men jeg synes fixed et veldig interessant spill, og det jeg har jo prøvd å lest og studert litt grann. Men det er å forstå variansene med det å prøve å holde seg unna litt sånn lave suta connectors og sånne ting. Ja. Men prøve også å heller kunne by ut på høye
høye connecta kort med S og S10 og S-knekt og konge dame og sånt og I bra posisjon. Så det jo et for meg som ikke noen ekspert på hvertfall ikke fixed limit, så virker overgangen fra å spille pot limit Omaha og så går rett over på Texas fixed limit. Ganske stor. Det en stor kontrast, absolutt. Men, blir det to kopper kaffe for å liksom gire om, eller? Ja, burde kanskje tatt en kald øl også I stedet, men det var litt tidlig på dagen. Rolig ned? Ja, ja. Ja. Neida, så, men jeg gleder meg. Det I Bratislava for å spille kort og hygge meg, og det har jeg gjort så langt, og det håper jeg kunne gjøre en uke til. Ja. Du har jo fått noen tøffler tidligere, vet jeg. Jeg har en titel fra 2018. Ja. Får vi, klarer vi å få et sett to med tøffler, eller ikke det så viktig for deg? Det mer den kosen og familielivet, holdt jeg på å si, I NM? Men den store pokerfamilien. Ja, det en stor pokerfamilie. Det, jeg skulle jo gjerne tenkt meg en titel til, og være best I familien. Ja. Selv om jeg må dele en NM-titel med Eirik, ja. så skulle jeg vært morsomt med en til. Ja. Drømmen der. Så lenge det drøm og håp og skjetonger igjen, så det jo det lever jo drømmen. Jeg tror det en ting som veldig viktig I poker, og det at det ikke over for det over. Nei, det sant. Det veldig sant. Så aldri gi opp. Aldri gi opp. Drømmen lever så lenge det skjetonger. Jeg tenker det nydelige ord for dagen. Tusen takk, Leif Eddie, og lykke til med fikslimiten. Tusen takk skal du ha. Hjerte! Hei, hei! Anda, juda, Ja, noen ber om lykke, og noen de bare skaper sin egen lykke. Jeg født sånn, jeg. Du født sånn? Ja. Du var det ikke mange minutter vi var innom bordet her siden. Da hadde du ikke så mye skjetonger. Det var litt mindre, men jeg var på vei oppover da, og jeg hadde 40 skjetonger igjen. Ja. Alt skjønt når det kom ny dealer på bordet. Da visste du at nå det din tur. Nå det min tur. Etter det så har jeg sett på hendene mine, jeg bare Du bare spiller. Og så, uten å skjønne noe, så plutselig vinner jeg gang på gang på gang. Jeg ikke helt sikker på om jeg kjøper den der uten at jeg skjønner noe og bare spiller. Ja, men altså når du aldri ser på kortene dine før du byr, så det dealer som forteller hvem som har vunnet etterpå. Ja. Og nå, hver gang så har det vært meg. Det deilig, du der. Det så deilig. Hva tenker du, det viktig å ta massasje underveis? Ok. Ja, nei, for meg det viktig. Massasje, det enten uflaks, eller så det flaks. Finner du rett massør, så det flaks. Det feil med massør, så jeg tapt. Tittals millioner på å velge feil. Men akkurat nå så det riktig massør. Nå det rett, så hun blir sittende her til jeg kommer på finalebord. Eller hun blir med deg I resten av turneringen, hun nå. Det satser vi på. Det har hun fortjent. Da blir det mange timer og mye penger på den massøren I hvert fall. Oi, det visste ikke jeg.